Maria har fått ny frisyre. Hvordan kan Sofie reagere på det? Hei! Hei! Hvis noen har pyntet seg eller gjort noe for å se fin ut, kan de bli skuffet hvis den ikke gir deg et kompliment. En positiv kommentar. Hei! Hei! Så fin du var på håret da. Hvis en bruker en monoton, uengasjert stemme, kan folk tro at du ikke mener det du sier. Hei! Hei! Så fin du var på håret! Takk! Når folk får oppriktige kompliment, positive kommentarer, blir de ofte glade og trives sammen med deg. De vil se på deg som en positiv og hyggelig person. Dette kan du også gjøre når noen har gjort noe bra. Oi, 5+, du er kjempebra. Gratulerer! Eller når noen er gode på noe. Så flinke du er til å tegne da. Takk! Altså, se etter noe du kan gi kompliment for, og si det til deg.